Vi skal i dag ta for vårs slyngring av lynghonning. Og lynghonningen, den har noen egenskaper som gjør at hele jobben er litt mer problematisk og litt mer krevende enn vanlig. Vi minner på at den alltid måler vanninnholdet med et refraktometer. Det har vi vist på en tidligere film om slynging. Og jeg anbefaler alle å kjøpe seg et refraktometer og sjekke vanninnholdet. Honningsentralen, når de tar imot honning, de krever at vanninnholdet i lynghonning er under 21%, og på sommerhonning under 20%. Det er for å unngå gjæring og dårlig kvalitet på honningen. Så det må vi sjekke. Så jeg sjekker i tavlene før jeg begynner å slynge. Dere hører kanskje at det surrer litt i bakgrunnen her, og det som står og surrer, det er en luftavfukter. Så jeg tar ut litt fuktighet. Nå ligger den her mellom 18% og 19%, og han ønsker ikke at lynghonning skal komme for langt ned i vannprosent, da han blir så veldig vanskelig å slynge ut. Lynghonningen, den er ikke på noen måte like flytende som sommerhonning. Det betyr at når vi skreller, det er ikke alle som skreller. Jeg skal etterpå vise en sjølys honningløsner. Det er nåler som stikker opp og ned i cellene og deler opp eller lager høl i den gelépluggen som ligger inne her. For den honningen her, den har mer konsistens som gelé. Og for å få den ut, at ikke den sitter med et vakuum i bånd som en kork, så må vi stikke et høl inn, og da vil den kunne komme ut når vi slynger. Slyngetida er også helt annerledes på lynghonning enn på sommerhonning. Her i mitt distrikt i Telemark så anbefaler større birøktere at den i hvert fall slynger lynghonning opp mot 12 minutter. Mens jeg her med radialslynge har slynga kanskje 4 minutter til sammen. Og med vanlig venneslynge så klarer jeg meg også på sommerhonningen med 4 minutter. Da er det tomt. Og om man kjører 5-6 minutter eller hva man gjør, det er jo samme, men lynghonning, den må i hvert fall ha 12 minutter for å komme få tømt tavlene. Nå skal vi skrelle tavla. Det er det som sagt ikke alle som gjør, men jeg liker å gjøre, for jeg synes det blir så mye lettere å sile honningen etterpå. Så nå skal jeg skrelle den. Og da bruker vi skrellegaffelen som tidligere, og det er det som sagt ikke alle som gjør, men en småbyrøkter som meg kan ta seg tida til å skrelle de tavlene jeg har. Jeg har 20-tals kuber, og jeg kan ta meg tida til det her. Da bruker den skrellegaffelen sånn som den ser jeg gjør nå, og det tar jo ikke så lang tid. Om det blir stående seg en ei og annen celle, så tar jeg ikke det så høytidelig, da løsner den uansett vi stiller opp. Så det skal gå bra. Men som sagt, større birøktere og folk som ønsker enda større effektivitet, de bare stikker opp tavlene. Vi ser at honningen er veldig mørk. Og den tavla her, den har stått i en bikube som har vært på rundt 500 meters høyde her i Telemark. Vi ser at det er ikke alt som er forseglet, men det får den ikke alltid. Den her sto egentlig mer enn lenge nok i kuben nå, før jeg høstet den. Og en ser da at det må til. Det lille raske her, det lar jeg være. Det går i løsneren. Og det er ikke alle som synes de kan ta seg råd til å kjøpe en stor løsner, sånn som Sjørdis eller andre merker. Men passerer den en 10-15 kuber, da vil i hvert fall jeg anbefale det. Det var min smertegrense. Da er den skrella godt nok, så skal vi ta dette videre til løsneren. Sjølys honningløsner, den
er en maskin som har to nålputer. De nålputene skal vi se ganske snart. Men ved å dra i den spaken her, så klemmer den da de nålputene sammen. Og en vi kunne da få stikke opp alle cellene på en gang. I tillegg så må jeg dra den over her. Og da vil tavla etter hvert vandre over løsneren, sånn at alle hull blir stikket opp. Da setter vi tavla ned. Setter den ned her. Drar den over. Og så stikker vi opp hullet. Det vil da se sånn ut. Og vi ser tavla beveger seg da mot venstre. Og hvis honningen er veldig seig, så kan den velge å gjøre det her i to operasjoner. Og stikke opp mange ganger. Her får den et bilde av mange nåler det er som sitter nedover. Det er uhyggelig. Da er tavlene plassert ned i slynga. Dette er en vendeslynge som kan vende tavlene begge veier. Og den er stilt inn med et program som kjører 12 minutter. Så da lukker vi luka og starter slynga. Da vil dere se det at slynga den kjører veldig sent i gang. Og det er litt viktig. Her er det ikke om å gjøre å ha så veldig hastverk, men uansett hva en slynger, så lønner det seg da med en vendeslynge eller en vanlig tangensialslynge å slynge ut først omtrent halvparten av det som er på den ene siden, og deretter halvparten av det som er på den andre siden, før en da øker farten og kan slynge ut resten av honningen etter hvert. Den slynga her, den vender, har tre hastighetsnivåer, så det betyr at han har seks sekvenser. Og om du kjører manuell eller automatisk slynge, så bør du kanskje vurdere da å ha seks sekvenser. Når slynga da har kjørt like lenge på hver side, så øker den hastigheten. Det hører vi nå. Da øker den automatisk hastigheten opp i dette tilfellet til 50%. Og hvis de ser i bakkant av slynga, det er ikke så godt å se på filmen, men hvis de ser i bakkant av slynga, så er det så vidt honningen renner. Den lynghonningen er veldig tjukk. Så tar vi en kikk ned i slynga her. Så vil vi se honningen avsette seg på slyngevingen. Og det er som geléklumper. Man kan se det at det spruter av. Og blir hengende som klumper nedover slyngevingen. Det er det som gjør lynghonningen så spesiell. Når slynga da kommer til det punktet at den skal snu, så bare demper den hastigheten fint. Da kan vi se den tjukke honningen på veggen. Og så snur den tavlen der og kjører motsatt retning. På lynghonningen så siler ikke jeg det som kommer ut av slynga sånn umiddelbart. Den er så seig at for å prøve å få sila denne på en grei måte, så må den røre den først. Da bruker jeg en drill med en røresak på og kjører honningen for full guffe med den røren, så jeg får knust disse gelépumpene som jeg kan se kommer ut her. Det ser jo det at det er ordentlig geléklump her. Det er det som gjør at vi må ha en oppstikk her.
Hadde dette vært sommerhonning, så ville den rent fin som en tjukk vannstråle. Men her det masse klump her inni. Så silinga, den får jeg ta etter at jeg har rørt i honningen. For å greie å sile lynghonning, så må den gjøre noen tiltak. Den så seig og så klumpete av små geléklumper her, at den ikke greier å få den godt gjennom silen. Og vi må jo få sila det litt, i hvert fall hvis vi skal selge det selv. Honningsentralen tar imot usila honning, men siler du den, så får du 1 krone mer per kilo. Men før siling så pleier jeg da, som dere ser her, å kjøre hardt med en røre her, sånn at jeg slår i sund alle de geléklumpene som i lynghonningen. Så nå skal jeg kjøre denne hardt i et par minutter, og så kan jeg sile den etterpå. Når jeg da har rørt den tjukke lynghonningen, så kan jeg få satt i gang silinga. Og da bare løfter jeg opp på et 20 liter spann sånn. Jeg har kjøpt bøtteholderen til honningsentralen. Og da kan jeg bare sette bøtta på det viset. Og vi ser her nå hvor fort dette synker. Så med den her så siler den da faktisk 60-80 liter honning på 10 minutter. Veldig enkelt. Og det grovsilinga. Den rein nok for å sende til honningsentralen med den silen. Da får den pris som sila. Og hvis den skal bruke honningen selv, så det da bare å kjøre gjennom en finsil etterpå. Veldig hensiktsmessig. Og enkelt. Det med tappegran nede, så her setter jeg bare bøttene som skal innover til honningsentralen under, og tapper ned. Veldig fort gjort. Det altså Lyson samletank, 100 liter jeg har her, og det vanvittig kjekt.